Ja, det er fantastisk å være her ute i naturen. Kunne se ut i fantastisk Guds skaperverk. Og når man ser naturen, så kan man kanskje tenke og tro at dette her har kommet til av seg selv. Men da skal man ha mye sterkere tro enn mange som bekjenner seg til å være kristne. Fordi å se og tro at alt dette her har oppstått av seg selv, det er en finurlig tankespinn. Å tro at alt er oppstått med en Big Bang, det er en umulig tanke egentlig, fordi da ville hver enkelt detalje ikke kunne passe sammen. Hvis det er bare slik at det er et lite, ørlite moment som er borte fra skaperverket, så er alt i ubalanse. Men sånn er det at Gud, han har skapt alt så vakkert og fint. Han har skapt menneskene helt perfekte og fullkomne i begynnelsen. Men så valgte menneskene. De valgte å synde mot Gud. De valgte å vende ryggen til sin skaper. Og det er derfor du ser all den elendigheten som finnes i verden i dag. Men for at Gud skulle rette opp i all den elendigheten som var i denne verden, så var han villig til å sende sin sønn for at du og jeg skulle få evig liv. For så høyt har Gud elsket verden at han gav sin sønn, den enbårne, for at hver den som tror på ham ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Dette er en tanke på at menneskene i dag, de tror, ja, hvorfor er det så mye elendighet i verden når Gud elsker meg så høyt? Ja, det er fordi at menneskene har hatt denne frie viljen. De kunne velge om de ville være på Guds side, eller om de ville være på den onde side. Og derfor så er dette valget om å tro på en skaper, tro på denne skaperen var villig til å komme ned hit på denne jorden, at han elsket deg så høyt, at han var villig til å komme her for å dø for deg. Ja, det krever kanskje tro, det krever en tillit som kanskje du ikke er vant til å tenke den veien. Men gi Gud en sjanse i ditt liv. Se om han kan virkelig være det som du leter etter, det svaret som du leter etter. Kanskje du har prøvd å finne svaret i alkohol, i tobakk, i og entertainment, og det å underholde deg selv i denne verden. Men kanskje det kan være at det du egentlig lengter etter, det er Gud. Det er Jesus Kristus som du lengter etter i ditt hjerte. At han ønsker å komme inn i ditt hjerte. For det står også i skriften, i forkynneren, eller som det heter også, der står det at Gud har lagt evigheten i alle menneskers hjerter. Men på slik måte så menneskene ikke selv skjønner hva de egentlig leter etter. Gud lengter etter deg. Han har en lengsel etter deg. Han føler at han er ikke fornøyd før han har deg i sitt hjerte. Så hvorfor ikke gi han en sjanse i ditt liv? Hvorfor ikke ta disse ordene på alvor? For så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn, den enbårne, for at hver den som tror på ham ikke skal gå fortapt. Han kom ikke for å fordømme deg. Han kom for å frelse deg. Om du føler deg fordømt, så ønsker han at du skal slippe denne fordømmelsen. For det står i skriften også. Om en ditt hjerte fordømmer deg, så skal du vite at Gud er mye større enn ditt hjerte og kjenner til alle ting. Så han ønsker å vise deg sin kjærlighet til deg, og han vil ikke at du skal gå fortapt. En venn av meg, han lå for døden. Og han visste ikke om han kunne ha visshet om at kunne han bli frelst. Han som hadde levd et så dårlig liv. Så han ba Gud om et tegn. Og så fikk han det tegnet. Men han skjønte ikke helt at det var Gud som svarte på det tegnet. Så han våkna midt på natten. Og da hadde han en sånn selvlysende klokke. Og der sto det 03:16. Så skjønte han ikke med en gang hva Gud prøvde å fortelle ham. Men så neste natt så skjedde det akkurat det samme. Han våkna midt på natten, 03:16. Og da skjønte han hva Gud prøvde å fortelle ham. Da skjønte han at for så høyt har Gud elsket meg, at han var villig til å gi sin sønn for at ikke jeg skal gå fortapt, men ha evig liv. Hvorfor ikke ta sjansen på Jesus Kristus? Hvorfor ikke ta imot han som din personlige frelser,
Han har gjort alt for deg. Hvorfor ikke prøve det? En tid så var jeg borte fra Gud. Jeg ville ikke ha noe med Gud å gjøre. Men Gud lengtet etter meg. Han søkte etter meg. På samme måte så søker han etter deg. Og han er ikke fornøyd før han eier deg helt og fullt. Før du har gitt ditt liv uten forbehold. 100%. At du har gitt ditt liv 100% til Gud. Du vil få en glede, en fred som ingenting i denne verden kan sammenlignes med. Så hvorfor ikke gi Gud en sjanse i ditt liv? Det står i Romerne. I Romerne, det 5. kapittelet, det står det der. Vi skal lese det fra denne oversettelsen her. Romerne, 5. kapittelet, vers 8. Wow. Det er litt vanskelig i vinden, men det går bra. Men Gud viste sin kjærlighet til oss ved at Kristus døde for oss mens vi enda var syndere. Så det betyr ikke noe om hva slags liv du har levd tidligere. Jesus elsker deg. Han vil ha deg. Akkurat deg, ja. Ja, uansett hva slags fortid du bærer på, så vil Jesus ha deg. Det er vanskelig å tro det, en slik betingelsesløs kjærlighet. For alt i denne verden er betinget på, hvis du gjør sånn, så skal du få det sånn. Hvis du gjør det slik, så skal du få det slik. Men Guds kjærlighet er ubetinget. Han elsker deg, uten at du må gjøre deg fortjent til det. Og det er kanskje noe av det vanskeligste for oss mennesker å akseptere, at Gud elsker oss ubetinget. Og det å se at noen kan virkelig elske meg ubetinget, på en måte så er det noe av det alle mennesker egentlig lengter å bli. Å bli elsket ubetinget. Fordi det er noe så uvanlig. Men det er akkurat det Gud har skapt deg og meg til. Å bli elsket ubetinget. Uten at du må gjøre deg fortjent til det, så er du elsket. Og når du er elsket slik, så ønsker du å være i harmoni med han som elsker deg sånn. Derfor står det i Johannes 14, 15 også. Dersom dere elsker meg, så holder dere mine bud. Og på en måte så kommer du i harmoni med din skaper. Du ønsker å komme i harmoni med de 10 bud. Fordi de 10 bud representerer Guds karakter. Og når du da leser de 10 bud, og du ser deg selv som en synder, så ikke gi opp i fortvilelse. Han kom for å frelse nettopp deg. Han elsker deg. Han vil ikke gi deg opp. Så hvorfor ikke gi Gud en sjanse i ditt liv? Hvorfor ikke ta imot han som din personlige frelser? Han har en enorm kjærlighet til deg, og han ønsker å vise deg det han har i vente for deg. Ikke bare at du får det fred og glede her i dette livet, men du skal få evigheten, hvor du kan bruke dine sanser, dine evner og dine talenter som du har fått av Gud. Gjennom all evighet skal du bruke dine talenter. Du har ikke fått alle disse her hjernecellene dine her på denne jorden, og vi bruker bare noen få prosent av dem, bare for å bruke dem her på denne jorden 70-80 år. Nei, du har fått dem for evigheten. Og derfor så har du kapasitet som er lik stjernene i universet. Så du skal ikke tro på at du ikke er noe, men du er utvalgt av Gud. Du er kalt av Gud, og Gud søker deg nå. Hva vil du svare ham? Gi ham en sjanse. Be Jesus om å komme inn i ditt liv nå.